My dad can push. I can't. I don't need to. Och det här igen, ja. Yep. Fan, fortsatt? Nei, jeg skal ikke crafte noe jeg. Det här för jag går ut, som att jag bara fyller upp lite. Nu har han tagit på sig hela bygden. Ja, ja. Det var ju kul då. Att få med sig hela bygden. Eller hela kampen. Ja, jag kister då, igen. Sex kister, så jag har alla kister. Jag vet att det är kister som är borta, det är tre stycken. Det är en kister bakom. Fan, jag klarar inte att se siktet mitt. Bakom mig? Ja. Den, ja! Smyr! Här också. Jeg får jo ikke noe utført. Er det bare sånn en jeg får det fra, liksom? Vet ikke hva du... Åh! Ja, jeg fikk den akkurat! Yes! Nei, den har jeg ikke lest. Och sista här. Slutet. Ja, jag fick en. Och nu ska jag där. Nej, jag fick en. Okej, jag är färdig. Hold my foot there. Okay.
funny. This didn't go for hammer. I'm gonna say it's a little bit. Was gonna die. Is it gonna roll? Yeah, they're done. Yeah, they're done. I'm gonna drop for mine. Det är lite över här så. Nei, du kan gå rett frem. Ja, jeg bare kunne ikke gå der. Ja, jeg så det på kartet, så jeg går den. Nei, shit, det er litt teit. Nei. Ok, nei. What? Har du ikke drept han ene her en gang? Effektiv ennå i hvert fall, av masket grønne. Vi ser. Search chests. Ah, la meg komme over det. Hvorfor får jeg ikke lov? Du banna. Drippe. Fem lost. Hvor er han løper henne? Get the...
Anyone there? Står och skjuter folk. Jag känner inte vad den sista är. Vad är det? Mangler du fortsatt kiste? Ja, en kiste. Jeg vet ikke hvor du har vært. Har du vært over hele her? Jeg bare sjekker igjen, for det går jo bare et eller annet vi skulle. Siste her inne. Ja, den har jeg tatt. Vi må sjekke. Jep, jeg tar den. Siste her inne, to stykker. Så det som to stykker. Som skal være så godt som å finne.
Nej. Nah. Det är liksom ett större område. Nej, detta hus. Ja. Det här sista här nere. Har du varit nere här? Mot vannet. Ja. Ja, ja. Men då har vi åtta in. Vänta. Du andar. Andra sidan detta. Vi kan gå igenom faktiskt. Jag tror här är för. Här var vi var. Vänt. Jag bara glömt att ta bort markern min. Idiot. Jeg så bare marken min denne her etter. De var jo akkurat her og tok mine, oh my god. Nei, jeg litt sliten. Det fortsatt rundt da. Fortsatt rundt, ja. Og jeg trenger bare å drepe en til der borte. Åja, det var den vi holdt med i stedet sikkert. Ja, det er det fire stykkene. Jep. Da trenger vi bare en i hvert fall. I helvete, kommer jeg ikke opp her? Jeg har hatt opp. Her, jeg kommer opp der! Jeg kjenner jeg er klar for middag, solten. Er det han vi kan drøpe litt av? Ikke han. Ikke han. Det er din der nede. Han? Han. Det kom en bak som skyter, hva? Ta med den nå. Å nei.
Ja, den du. Du tog koll, ja. Ja, nej, det var en bil. Kanske var... Jag var det här nere. Och jag har en där borta. Det är ju runt hela driten då. Vi är ju uppe här så hoppar ni. Vi är uppe här så. Hvis vi bara löper över och så ner från fjället. Ja, hvis vi bara löper bort från här. Hvis vi kommer upp då. Samtidigt. Eller mot. Hallå! Där är. Men det är inte såna fuglar när det är höst. Vinterfugel i sommarland. Ja, det var skicklig... Ska vi ner här? Ikke. Nej, vi ska ju längre. Ska bara inte se. Vi må denna veien opp på andre sida. Ska vi se på Halloween-filmen då? Halloween är över! Okej, ska vi se. Det är inte det samma. Det är det samma? Nej, nej. Halloween är skräckfilm till forskjellig. Var är du? Jag löper langs utsida. Jag går motsatt vei från där. Jag löper på utsida här. Ja. Jag hoppar upp här bara. Sitter jeg fast her, så blir jeg ganske lei meg. Er det mulig? What? Vi kom her. Håper ikke han har lagt... Så havna jeg langt unna. Neida, det var ikke langt unna. Skal vi se, kommer jeg riktig vei nå da? Ja da. Skjønne, jeg så det på den julekalenderen. Det er den skrekke julekalenderen. Den norske. Hva heter den igjen da? Var det den blod i et eller annet? Ja, jul i blodfjell eller noe sånt da. Det var jo bare teit! Jeg vet. Skrekk og skrekk. Jeg så ikke hele, jeg så noe av det. Nei, ikke skrekk, men jeg måtte kalle skrekk. Hvis ikke sånn. Men det er ikke skrekk, nei. Jeg klarer ikke, det er så... Dritkult. Det er så teit! Det er ganske dårlig da. Det er teit. Det koser seg. Det koser seg. Her skal defeat Shang-Chi, the shark. Oh! Oi! Og collect chest. Ja, det var her jeg var med deg i sted. Eller du var med meg i sted, mener jeg. Har du det? Det er elite, forresten. Jeg vet. Jeg tar ikke med på en gang. Oh, yeah.
jävlar. Nej, ska du smana den då? The shark liksom, vad fan? Är det en pirat eller är det en haj? Jag hade en haj. Du samlar kister i alla fall. Jag vet inte. Jag dräpte i alla fall inte en haj. Det här ringer mig. Nå tatt jeg ned! Ja, da jeg har den her måten. Nei, den har ikke skytt på den! Kommer jeg opp her da? Oi! What? What? Hvor ned sånn som du hoppet ut? Yes, jeg vil hoppe opp, men jeg spratt ut. Er det en mann? Xing-xi the shark. Jeg vil drepe han i sted. Ok. Vent da. Han er tøkt opp min. Der. Kina-mann er du. For meg, wait for meg. Det er litt skuffende da. Det kunne vært en haj. Ja, det hadde vært for sånn. Det er da en sånn som kan man der med. Ja, det er det igjen. Jeg har en kiste til, og den er her. Ja, det er kiste her. Ikke nærheten. Ok, da har jeg bare masse ting å levere da. Åh, Betterbau, vet du, den var stygg da. Betterbau? Bau. Betterbau? Bau, bau, bau. Jeg liker sånn her. Skal vi dø? Hæ? Ok, vent da, jeg skal... Vent da. Vent da, I'm mute, sånn. Ja, det er det. Nei, du kan ikke si. Ja, da blir det party. Ok, jeg unnmuter. Sånn, you're back. Hello guys, I'm back. Skibidibidip, må du si. Skibidibidibidip. Hi, vloggen. Bloggen. Men det er halla-bloggen! Nei, halla-bloggen! Halla-bloggen! Jeg kan bake! I dag skal jeg ta extensions. De skal være grønne.